Hei sann. Jeg har laga en kalkulator som lar deg gjøre utregninger med enheter. Så la meg vise et eksempel på hvordan det fungerer. Så la oss si at vi har en strekning på 10 meter, og så har du forflytta deg den strekninga på 5 sekunder. For å regne ut farta, hvordan var det vi gjorde det? Var det strekning ganger 10? Var det strekning delt på 10? Eller var det 10 delt på strekning? Så du har kanskje en måte å huske det her på, da. Men måten jeg husker det på, det er å se på enheten. Så hvis jeg tar meter delt på sekund, så får jeg meter per sekund. Og så vet jeg det at farte måles i meter per sekund. Så med andre ord så må det være svaret som gir oss meter per sekund, som er det riktige svaret. Og det er det andre alternativet her, x delt på t. Så da vet vi det at fart, det er da lik strekning delt på tid. Og det kan være veldig nyttig, kanskje spesielt i fysikk, der man har en del formler sånn som man skal huske. Og så husker man kanskje hvilken enhet som svaret skal bli i. Så la oss si f.eks. tyngdeakselerasjon, 9,81 meter per sekund i andre. Hvordan var det for å finne gravitasjon, da, altså gravitasjonskrafta? Jeg vet at svaret skal være i newton, men skulle jeg gange det med massen, eller skulle jeg dele på massen? Så la oss prøve å gange med en masse på 100 kg. Da ser jeg at jeg får 981 newton, så da må det nesten være riktig. Et annet eksempel her fra eksamen på fysikk 2-eksamen høsten 14. Så jeg vet at for en sinusfunksjon så skal den ha et tall inn. Altså det som står imellom klammen her sånn, det skal være uten enhet. Og det betyr da at k delt på m og kvadratrot av det gange med tid, det må da bli uten enhet. Så la oss sjekke om det stemmer. Så k det er da i newton per meter. Det er da fjerde konstant. Eller fjærstivhet til en fjær. Og så har vi da masse. Det måles da i vekt, altså kilo. Og så har vi da tid. Det måles i sekund, så la oss si ett sekund. Så nå har jeg noen eksempeltall her, og så ønsker jeg å se om den kalkulasjonen her gir oss ingen enhet. Så da tar vi rota av k delt på m, og så ganger vi det med tid. Og da fikk jeg 1, så det er uten enhet. Og det er jo betryggende på at den formelen her må være riktig. Det er ikke helt umiddelbart klart ut ifra formelen der at det faktisk må bli slik, så la oss prøve k delt på m. Så hvis vi tar newton per meter og så deler vi det på en masse, kilo, så får vi 1 ganger sekund opphøyd i minus andre, altså 1 per sekund i andre. Og så hvis vi tar rota av det, 1 sekund i minus andre, så burde vi få 1 over sekund. Her ser vi at vi får hertz. Hertz, det er faktisk 1 over sekund. Og så hvis vi tar 1 hertz og så ganger vi det med 1 sekund, så får vi ingen enhet. Så dette verktøyet, det er veldig nyttig hvis du er litt usikker på en kalkulasjon. Og du kan da få bekrefta om svaret ditt er rimelig eller ikke. Så la meg bare vise en siste ting. La oss si da at du har strekning i nanometer, og så har du sekund, nei, tid i mikro. Så la oss si 2 mikrosekund. Så hvis du tar x delt på t nå, så får vi det i nanometer per mikrosekund. La oss si at vi tar og lagrer det som v, og så ønsker jeg å ha det i meter per sekund. Da skriver jeg 'in meter per second', og så får jeg da svaret. Og det funker også i kilometer per time og andre enheter. Og da kan man også gjøre om enheter fra f.eks. 1 nanometer, in meter, og så finner jeg da ut hva det er i standardform. Så jeg håper at dette er et nyttig verktøy som du kan bruke i fysikken. Og hvis du har noen spørsmål, så må du gjerne legge igjen en kommentar.